vil fortelle dere som til stede om klubben i mitt hjerte. I en arbeidergate skulle historien starte i juli i 1913. Og på Oslos østkant heide spelt for prest og fant klubben var for alle. Og Sota var stedet der de prata i glede om kampa som enga spelte. Det betydde så mye for folka der øst. De elska Vålerenga. Det knytta dem sammen i livslange bånd. Klubben for alle. Og Bislett var ramma der de tusener var samla når gutta var i leikegrinda. Og på 80-tallet kom pokala til Valle. Bohema vant i 65. Det betydde så mye for folka her øst. Vi elsker Vålerenga. Det knytter dem sammen i livslange bånd. Et lag i Norge. Det er historia om Vålerenga. Den er vi så stolte av. Wow, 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 wow. Så stolte av. Men vi er i England nå, og vi kjenner nå at hjertet banker for klubben. Og du går ikke aleine. Går aldri aleine, for bånda gjør oss sterke. Du spiller for flere enn bare deg sjæl. Når du er i enga, på enga mitt enga, jeg vil være hos deg. Være hos deg. Wow!